den konkurransen som vi hadde på STEM på Øyrike nå på lørdag. Da alle svaret hit. Ja, da burde du trekke seg nå. Du må jo ha livet. Ja, da har jeg livet. Da er det trekning igjen. Du vet svaret, sant? Ikke rett i svaret. Det var ganske vanskelig, ikke? Første veiket. Så. Jeg får noe så lenge. Nå får du stær. Heldig vinner, Ingeborg Eivindsen Tautra. Ja, herlig. Skal du si noe om svaret? Ja, svaret. Men det var litt disputt om svaret. Ja. Men Ona Fyr, det ble bygd i 1867. Det var ganske lett, men det hadde vi. Væreie på Ona, det var opphørt i 1901. Det som var litt i spurt om det var å finne motvirket i regnvei startet. Men vårt alternativ var nok så nært da, til sangen. Så rett svar var 1901. Det rette svaret skulle være 1903, om vi har fått opplyst i ettertid. Og på Finnøya så ble dette et handelssted i 1889. Gratulerer!